kærløyka, fri og glede, som øynens tilkans gjev oss. Jeg beder deg for hesen utemøte, beder deg for bygdarfaltjokkere, jeg beder deg om at det må være et folk som innskjører at høyre tær til. Kære himmel ikke feir sikna til hesa løtene, talene, det året som jeg finner å bære fram, sannsjen og fellesskapen annars. Gå i Jesus, vi lett ikke alt og i tøyne hendt, fra byrjan og til enda, og i Jesu navn. Amen. Vi skulle lese et ord ur Johannes, Kyrsta, og til ørende 6. Da sender Jesus sier vi han, I veveren, sannløyken og løyve, ånden kommer til feiren åttan vi mer. Ein og hver avgjøving eller oppgave krever fyrrøyking, så eller så, hetta fyrir at urslutet skal gjøre så godt som gjør det. Heimsmeisterskapet i fotbollet i hattene, og fyrrøykingene opp til disse kappingene har vært overhånds store. Først var det innløyende omfør og så endaspillet, og nekv harsht arbeid, vendinger og annen likker 18-4. Og ikke minst krever dette å medtale gode fyrrøyking av Vestlanden og Brasil, er at alt skal gjenge opp i en hakre øyne og virke optimalt. Her skulle trygtere vidskiftene være leie, flere nødt stadion bygd til dette her høve, og i stedet vidt fotballshitjere kunne sitte vel hjemme og i ståvåkere og hitje etter fotballstøsten. Og i stedet hese det og tøyen av æren og sitte mange og fire røyga seg til affæra oppe rundt, når skoleåret i rommet for å livet. Flere kvita seg og gjøre seg til røyer, til prøvtøkene, og andre gleder seg til å få hekvene høtte, eller kanskje langt å ha finnet. Håren kanskje ikke alltid den beste hese årsens jøs og tøy, at granske, løyte, bleie og i bøkene, og at gjøre imiske notater og fire røykinger. Imiske hos evnen og hos det ligger fire, og hos årstøkene være, Nøkker kjett, andre glede, og for flere det kanskje bedre og gøyere løy. Bibelen minner dere øyne også at fire røy dere til en såkalt rønt, en opptøk. Røntene da vi skulle møte Jesus og en dag. Og vi bygde dere og finner å vite at en dag så dette løyvet at enda kom. Alla av øyne finnes jeg vite hva jeg skulle gjøre for å standa disse røntene. Ta vært ikke en studenter eller HF-hikva eller noe annet, men ta vært en livsskrona som skal være givet her, og en evig bostad hjemme og i himne. Bøyene grøy, oppskriften enkel, Jesus sier i åretsøgnen, så ta han noe ønsken fordøming for deg som og i Jesus Kristi. Og hvert han jo akkadler navnet, han skal være frelstet. To som øyer trunna, kommer omkant å dumpa, eller at være og stotter. To som øyer trunna skal nok klare de himmelske prøvdøkene, tog at Jesus som døye av Golgata krosset, han røys opp at lever, og vi skulle leve som tryggva av han. Ørslite og at vi gjerisk og prøvtøkene kan få omkran at halta at prøvdommeren ørøttvistur, at ein åtte møyre oppebore fire til gaua herre arbeidet, at karakteren ein fikk ikkje vet til han som ein råkna i vi. Jo, sannelig han kunne vit færa skøyv, og vi kunne gjøre feiler, og vi kunne eisne døma ørøttvist. Og til å gjøre vi øyne, tar vi døme ånder, eller at ånder døme okken. Men les og bør ånder døme det. Les og bør ånder sige, møgne og halte. Tøy, du ui Jesus, så ånden for døming, bæst frydøming og en rettvis døming. Løyve en fer, vi nekvån avbjøvingen og møvløyken. Og ikke minst hese tøyene den haupor av tiltøkken at løyte seg til
og nekvere lagt fire at få folk å komme, og nekva hæson i røsning godt og sæma sjåant. Kring alt okkara land veri kjipa fyrir stævnun og ymiskum fagnægi, og leir dægin færna verði heldur hans undantek. Og i Klaksvík varða sundaskjólanir som var saman, her ung som eldre, sauna oss til sommargleie og høttu en gauan det saman. Og i Jake var utdagja stævna, og i Rúnavík estanstævna, folkafundur vavun, gongutúrni av slattaratind, batar sildu kring gotjanar, Førja sterskaste mævor var hilden i Klaksvík, og i Vavunum var slattane stævna, leina var stævna vi rujekapping, og annor valda bruka da gaua vekkre langsta det til så imist anna, og vi kunde hilde jo afram. Ongjen i nøytra tjea si hesum døvun, og nekv imist a færa til av stævnum, festivalum, konsertum og ørnum, og til a veri bara møyra som sommar i løyur. Hetta så avgjørst og en stor avbjøving, særlig for okkar unga folk. Nekvar røttenar som røyna lokka og fenga, vi glitre og gløyme. For okkar tryggvand i hetta så avgjørst og en stor avbjøving, hvert gjerra vid. Hvorfor gjerra vid? At han andalig parsten ikkje dettur nere middelen. Bøyblant tåsar øysne om stævnu. Tå Jesus møtte menneskjån mengan ute i Guds frujo natur. Ja, ute av vattnenån, og av strandene, og av kvinnan vid Sigarsbron, Zacchaeus oppi i trænån, og som vi tar stendt i Matteus 8:26, da Jesus hei sett læresvannån stævnån, og av fjallenån, tæt av vore etlovo at han og Judas hei svig. Tog hetta øysne vi at heva et utemøte eller stævno og et godt høve at komme saman og gjennom gauum kristnum fællesskapet vi talo og sanje og bonalim prate. Tog det så ser det området av vismann kristen tjau og folk vil jeg være vid til å bo at en gledelig båskap ut til okkara brøvor og systrar. At vi øysner vi til å bæra stafettina vujare til okkara komand atterli, då ja frøstingarna så nekvar og kjøttir a dragna og a solna andalia. Då det så godt å komme saman om Guds år, at lesa, at bya, at komme i møte og i kyrstjo, at lusta etter morgulestron, etla gudstennasen i milenon, etla og annan hot. Tog minner Paulus øysni attur og attur så fölkva om at halda fast, om at halda ut. Hauast vid narska sommarfrøytunni, allt ljøst og allt gott, så hau vid øysni og mødstofumann, som alls ikkje fer og i sommarfrøy til ytlemaur. Han taktiskur, han snildur, han vøyt fer vid vøykast, fer vid lattast og sjøtast konu fettla, færre ut av et sugespår, ut av et skraplan. Tog det så allnægjort at vi halda fast, at vera venum, at tog livande venum og Jesus. Ongen kjemur til fægeren utan vi mer, leser vi. Det vil sige, skulle vi ta hjem til himmels en dag, ongen vevor utan om Jesus. Jesus veveren hjem til Gud. Då jag inte frälsa och i nökron öron, då jag inte heldur nöka annan navn under himlen och give mittle manna som vi skulle vara frälst vid. Och oss som enkan vid inte attor och attor sanna är Guds vägar och inte åkaran. Då är vi kanske bygget det god, men han har inte svärat det så lätt som du hoksajta, vantajta eller ängstita. Då jag god ängstita att det skulle vara örvis. God, han god, människa människa. Men mångon östne vittna om att god han gåvor, trofastor, och han vär här just ta och i åkon törva i han, och vi finkar ta hjälp och i åkon hade bruk för. Lät och i östne och sommare stundar till, här var allida Jesus, löjda hjälp från honom. Då vi vill höra om fler händningar i bygden, då är människor för att ivast, which have all laid
av Jesus. Ta i Jesus i båten sammen ved læresvannen, og tar børja råpa, vi søkka, vi genga borstor. Og helt naturlig enn så råpa læresvannene, tog jeg tar vår og verlien og nei. Men Jesus, han som han sier, at veveren, sannløgjen og løyve, han vær øsne innanbåra, og læresvannene undras og spyrja hvor Jesus medveren vær. God undrunar god, og enn i det innskjøn øsne koma til tøyen, til tøyen som kjenner til veikan, sjukan, fatakan, her i alt og brått skåla innan et løyv. Han innskjøn har frelsa det og djeva det her et innihalsrykt løyv, og et løyv i glede, fri, vøvn og kærløyka. Tøyen er livande vøvn, det er øye vidt alt som øye Jesus og hjertstokkara. Tøy er degen ikke til søgnaste, men løyve vil halde avfram og alle ræver. Veveren, sannløgjen og løyve. Lever du i sannløgjen, så skal øysten oppleve at sannløgjen vil frya til. Johannes som skriver, sera opptikken av Hesum, at Jesus sannløgjen. Tøy ikke færre enn 48 ferner som nevner han hetta om sannløgjen. Jesus sannløgjen. Han sannor. Bibelen taler om det sanna breie, det sanna vintreie og det sanna ljøse, og så framveges. Guds sannløgje åpenbæra vår vi Jesus, oi og vi honom. Oi sannløgja mestjer at nækka verir avduka, åpenbæra, etla skjønligjørst, det løyve vi Jesus. Og skal du arva til evige løyve en dag, så måste du ösna liva i sannlöjkan. Veveren, sannlöjken och löjven. Det är vi av löjven, kvätet här. Johannes 16 tror, men detta är hitt är vi av löjven. Jag tar känna till hin öjna och sanna god som du sände Jesus Krist. Då i ögon sjolvom så öjar vi inte löjven, men bära dig igen. Tøy øye du vissene om et evigt løyv, og du øye Jesus i tøyne hjerte. Det evige løyve som ikke begynner, tøy vi kommer hjem til himmels, men det begynner langt her og nå. Tøy æsj av vi hjem til som øye Jesus. Det evige løyve som være i støv og samband med Jesus Kristus. Og han som heldte seg til disse kjeltene, kjeltene og Jesus, skal arva til evige løyve. Hørte han sier, og han som sier vi Thomas, og ta i bøttene sinja, og i bøttene sannsjen om, veveren, sannløyken og løyve, ånden kjemur til feiren utan vi mer. Så spørningen, vi til røyar? Vi klare å møte Jesus? Fløyre at ikke om fer øyva ferast utanlanda, etla her høyma til lukka mykje, så må vi gjøre oss til røyer. Skal vi ut av landene som har passet ved leie, så må triktar kors og andre være klost. Vi til røyer at møte Jesus. Kom og geng etter troer venom. Kom og liv løyve i sannløyene. Kom og liv løyve i Jesus. Så du et valgsikne. Så du et lukkelig menneske. Og så fremtøyen tog en trykker. Og i atler æver. Hetta var skyldna var talan tja Jesus til læresvannene. Men året framveges lyka vikommande og aktuelt og i dag. At ånden kommer hjem til der æver bostøyner utan vi at åkna seg Jesus og gjør at det beste velet at velja Jesus. Amen.